Da starter jeg med det grønne garnet. Jeg lager meg en litt god ende. Og så legger jeg opp på to pinner. Nå er det viktig at jeg klarer å holde tråden inni handa her. Så sprer jeg ut fingrene sånn. De to pinnene imellom her henter tråden ved tommelen, sånn at jeg lager en løkke. Og så skal jeg hente tråden på pekefingeren og dra igjennom. Da har jeg to masker. Og jeg skal legge opp ti, for jeg skal strikke den lille ugla. Inn gjennom løkka ved tommelen, henter maskene på pekefingeren og drar igjennom, og strammer litt. Grunnen til at jeg legger opp på to pinner er at da blir kanten løsere nede, sånn at det ikke blir så stramt å starte å strikke. Henter ved tommelen, henter ved pekefingeren gjennom løkka, og strammer. Henter ved tommelen, gjennom pekefingeren, henter ved pekefingeren og gjennom løkka, og strammer. Så kan du gjøre til du har fått 10 masker, eller 15 hvis det er den lille ugla du skal starte med. Så da får vi kontroll til antallet. 2, 4, 6, 8, 9. Det var den siste. 10. Ok. Da har jeg lagt opp på vanlig måte. Og før jeg nå kan begynne å strikke, så tar jeg ut den ene pinnen. Snur arbeidet. Og starter å strikke. Da skal jeg vise deg hvordan vi legger opp med halvstikk. Vi legger opp fortsatt på to pinner. Har en god trådende her. Vi legger opp på to pinner. Aller først da, så må jeg lage en løkke som jeg kan tre pinnene mine gjennom. Da lager jeg løkke her. Og tre pinnen på. Det blir nesten som å lage en knute på pinnene. Du må huske på at du kan gå tilbake i alle instruksjonsvideoene og se på nytt, hvis du lurer på noe. Så lager jeg en ny løkke i handa, putter pinnene inn og drar til. Ny løkke, putter pinnene inn og drar til. Ny løkke, pinnene inn og drar til. Og før du begynner å strikke, så tar du ut den ene pinnen. Og nå, når vi skal begynne å strikke nå, så må du passe på at du strikker med den som er fast i garnet ditt. Den tråden som er fast i garnet. Og når vi legger opp med halvstikk, så må vi ta av strikken på den enden av pinnen. Fordi det er her den lange tråden er, den som sitter fast i garnnøstet ditt, er på den enden. Og det vil du ikke ha fått hvis du la på vanlig måte. Så nå bytter jeg strikken over til den andre siden. Og så ser jeg nå at det her er den korte, den som jeg har lagt opp med. Den tar jeg vekk. Og så bruker jeg den som henger fast i garnnøstet og strikker med. Jeg holder pinnen med garnendene på i venstre hånd. Sånn skal du holde pinnene. Så legger du tråden over pekefingeren og ned i handa, sånn at du kan holde på den med de to fingrene her. Finner løkka. Henter en tråd, drar igjennom og løfter av. Det vi gjør nå er å strikke rette masker. Finne løkka, hente tråden på pekefingeren og løfte av.
gjennom løkka. Pass på at du får hele, at du ikke deler tråden. Henter tråden på pekefingeren og løfter av. Vi skal strikke uglene på rillestrikk. Og det vil si at en rille er en pinne fram og tilbake, altså to pinner til sammen. Vi skal bare strikke rette masker. Og husk at du kan gå tilbake på videoene og se hvordan det blir gjort. Så mange ganger du vil. Totalt nå så skal vi strikke 12-13 riller, og vi kan kontrolltelle på den forrige ugla som jeg hadde lagd. Den vi har her. Og her ser du tydelig rillene. Ser den kanskje enda tydeligere på den røde. Hvis vi teller riller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi skal strikke 12 riller. Det er altså 24 pinner fram og tilbake. Så da kan du stoppe videoen nå, pause, og så kan du komme tilbake når du har strikket 24 pinner fram og tilbake. Lykke til med strikkeprosjektet.